Velkommen tilbake til en ny vlogg. Jeg skal bare føne håret mitt, to sekunder. Sånn! Det var deilig. I dag så har jeg mange planer. Vent deg litt nå. Som dere sikkert vet så har ikke jeg så veldig lang tid igjen på Fredrik og Louisa. Det begynner å nærme seg slutten faktisk. Det et par uker igjen til jeg ferdig på mine vakter og sånne ting. Og jeg egentlig går ut i ferie. Derfor har jeg kjøpt en del ting. Og jeg kommer til å kjøpe en del ting fremover. Fordi jeg trenger påfyll av ting før jeg slutter. I hvert fall så har jeg kjøpt da en del ting. Jeg har kjøpt den her som heter Wonder Mud. Dere vet jeg elsker den maska her. Jeg har kjøpt en ny av min favoritt body lotion fra Clarins. Jeg har kjøpt en Chanel Tendre duft. Jeg tror ikke jeg har den fra før. Ganske sikker på at jeg ikke har den fra før. Jeg har kjøpt en mascara fra YSL og en leppemaske. Leppemaska gleder jeg meg så til. Jeg vil teste den nå. Det sånn overnight mask. Ser dere at det ser ut som en liten munn? Og så tror jeg den ganske lys. Oi, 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 det var den. Åh, det lukter så godt. Det lukter litt sånn grepfrukt og veldig sånn som YSL sine leppeprodukter faktisk lukter. Det var en skikkelig leppemaske. Den skal jeg i hvert fall sove med. I dag så har jeg lyst til å filme en first impression på den mascaraen her. En helt ny roségul mascara fra YSL. Så det skal vi gjøre i dag. Jeg skal hente en pakke i dag. I dag så skal jeg, eller skulle jeg egentlig også på en fest. En stor fest i Oslo. Det en sånn Universal Music Fest. Noe som dritkult å bli bedt på, og jeg har kjempelyst til å reise. Men Sandy opererer i dag. Klokka halv elve nå, og hun ble levert der rundt halv ni. Da skal jeg i hvert fall få filma litt. Jeg skal på posten og hente en pakke. Jeg tror jeg vet hva det noe jeg har gledet meg så til å se. Noe jeg også har lyst til å ha en first impression på. Det kan jo dere velge. Ellers nå så skal jeg egentlig bare sminke meg sånn veldig lett. Veldig, veldig lett til å filme den videoen på den mascaraen her. Den tror jeg kommer etter den videoen her. For i dag så det torsdag. Den videoen her kommer ikke ut på torsdag, men den kommer ut litt etterpå. Da vet dere i hvert fall at Sandy har operert. Jeg regner med at jeg får svar i løpet av dagen på hvordan det går med henne her, så da kan vi jo krysse fingrene der. Ok, det en annen ting som jeg også tenkte jeg ville prate med dere om. Jeg har brukt den her veldig lenge faktisk. Jeg har brukt den Sisley primeren til en hel haug av penger. Siden den gangen jeg kjøpte den. Den kjempebra, veldig deilig, får make-upen til å sitte støpt. Blir stram og fin i huden min. Det krise å begynne å bruke sånne dyre produkter som du bare begynner å like så godt. Ok, men det jeg skulle snakke med dere om, det at det så vanskelig å prate og putte på sminke samtidig. Jeg synes det kjempevanskelig. Det en del der ute som lurer på om Eveline Karlsen har fått seg kjæreste. Det sier jeg litt sånn her og der, og det veldig mange av dere som sender meg snapper av eller spørsmål om, hvis dere har sett meg rundt omkring, sier «Åh, jeg så deg med en gutt», eller «Åh, jeg så deg her, har du fått deg kjæreste?» Og det jeg tenker da altså, jeg har vært alene ganske lenge nå. Jeg hadde et veldig langt forhold. Etter det så bestemte jeg meg for å være alene. Men det ikke alltid man kan, altså jeg tror det sånn 2-3 år siden snart. Det ikke alltid man kan bestemme hva som skjer. Så om man møter noen som man tenker at «Ja, jeg har faktisk et litt ekstra godt øye til noen», så ikke det så veldig enkelt å bare vise til alle på en måte. Det ikke noe jeg har lyst til heller. Det ikke hemmelig det hele tatt. Ja, jeg har møtt noen som jeg på en måte har et ekstra godt øye til, men han har jeg jo vært med nå i snart et år. Eller altså kjent i snart et år. Så det har seg sånn at vi mye sammen og finner på mye gøye ting. Og det veldig mange ganger at jeg liksom både snapper eller legger ut instastories og sånt når jeg med han. Men når man driver med YouTube eller sånne offisielle ting da, holdt jeg på stil, sånn out there, så det ikke sånn at veldig mange har lyst til å være med på det. Det jeg skulle fram til, som jeg ikke skal snakke så veldig lenge om, det at selvfølgelig kommer jeg også til å møte folk, og selvfølgelig kommer da folk til å reagere på det, og det skjønner jeg ikke. Det sånn, herregud. Ikke det bare koselig, tenker jeg? Igjen, det ikke noe hemmelighet, men man må liksom vite at den personen også har lyst til å være med og syns, og man må jo være sikker på at på en måte det skal være noe som vits å prate om før man liksom viser sånne ting til hele verden. Sånn ville jo dere gjort også hvis det hadde vært dere, uansett om dere hadde holdt på med YouTube eller ikke. Så den der tenker jeg vi kan legge død med en gang. Ja, Eveline har et ekstra godt øye til noen, så koselig for hun. Det gjør meg jo veldig glad, og jeg veldig fornøyd med livet, hvordan det nå. Det eneste som dritt akkurat nå jo at Sandy, eller jeg har ikke fått noen oppdatering fra dyrklinikken enda, så jeg veldig spent på Sandy nå.
Gleder meg til å se hun etterpå. Tipper at hun ikke er i så veldig god form. Vi skal både kastrere hun, ta den svulsten, kutte en eller annen sånn der overgang, holdt jeg på å si, for det er to forskjellige pupper liksom rett ved siden av hverandre, som må litt fra hverandre, for det er et eller annet med at lymfene er veldig koblet sammen, så hvis man har fått det på et sted, så kan man få det på et annet, så man må gjøre noe der. Men poenget med hele greia er at hvis dere ser meg ute med noen, det er ikke farlig å ta bilder med meg. Det er ikke hemmelig at jeg møter noen, og herregud, jeg kan jo ikke gå rundt og være single for alltid, hvis det var det man tenkte. Jeg klarer meg kjempefint alene. Jeg har på en måte gjort alt det jeg har gjort frem til nå alene, så hvorfor ikke bare være en til tider og ha det gøy med det? Så får man se hva som skjer. Det er sommer, det er gøye tider, kanskje man finner på noe artig. Jeg bruker i hvert fall YSL Touch Eclat Foundation, har brukt den nå nesten hele sommeren. Fargen er fin, dekken er fin. Jeg vet ikke om dere ser det, men dere ser liksom huden min gjennom den foundationen her, og det liker jeg. Jeg tror jeg skal sminke resten av basen ferdig, og så begynne å filme min mascara-video. Jeg har gledet meg så lenge til den mascaraen skal komme. Jeg så den for typ et halvt år siden. Jeg har gledet meg så, så jeg håper ikke den skuffer meg. Ok, make-upen er sånn cirka på. Altså, det ser jo så rart ut når jeg ikke har liner og ikke mascara. Men når jeg skal legge mascara, så synes jeg det er så dårlig å teste med liner, for det spiser liksom opp en del av vippene. Så da skal jeg bare gjøre sånn her. Sette meg her, rett bortafor, og filme med det andre kameraet. Og dere burde glede dere til jeg åpner den her, for den kosten her, den er helt insane. Jeg har så sykt trua. Vet ikke hvorfor, jeg har ikke testet den eller noen ting. Jeg bare vet at jeg gleder meg. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi teste ut The New The Curler fra YSL. Den vloggen her kom jo ut før den videoen der, men den der tror jeg... You have to see that one, for det her var en veldig spesiell opplevelse. En veldig spesiell opplevelse. Nå er det på tide å komme seg ut. Jeg holder for å puppe ned, for jeg har ikke behov på. Det er på tide å komme seg ut. Jeg skal hente det jeg skal hente på posten. Det tror jeg dere har... Nå sitter jeg med den fortsatt. Den er så fin. Ser dere at den er roségull? Beste fargen jeg vet om. Så skal jeg komme meg på posten, hente pakka mi, og så skal dere bli med meg dit, og så skal vi tilbake hit, og så se på tingen. Og det blir gøy. Så jeg skal pakke tingene mine, og så sier vi hei hei, posten. Her er jeg. Vi er utenfor Litorve kjøpesenter. Og jeg må helt ærlig si at jeg tror kanskje det her er en pakke som jeg gleder meg mest til ever noen gang. Jeg har så lyst til å ha en first impression. Hvis det er det her jeg får, som jeg tror jeg får, så har jeg fått spørsmål om jeg har lyst til å teste det, og jeg bare... Ja! Så da skal jeg teste. Jeg tror faktisk ikke jeg klarer å vente til jeg kommer... Heim! Oh! Yeah! Caller night. Make my day! Eveline, endelig har UFO landet. Håper du liker den. Hilsen Vass og Foreo. Tusen takk! For det første, så er den dritfin. Den er så lekker. Får vi med oss det her? Og jeg vet ikke helt hvordan den skal brukes enda. Så den her har jeg lyst til å ha en first impression på. De her følger med. Regner da med at man skal bruke en på dagen, en på natta. At det er en sånn type masketing. Alt det her kommer jeg til å gjøre i en video, men... Hallo! Hello! Jeg tenker jeg skal stikke hjem og hvertfall... app! Du kan connecte den til en app! Vet du, det skjer så mye innenfor den bransjen vår at det er helt vilt. Ok, jeg må en liten tur ut på Hercules, fordi at jeg har glemt noe i butikken. Jeg var på jobb i går, glemte noe der. Må hente det, i tillegg til at det er et serum som ligger og venter på meg der. Jeg skal ut der og hente det, og så tror jeg bare stikker hjem igjen. Det er nattåpent der i kveld, så jeg tror heller at jeg skal stikke dit i kveld, eller jeg vet ikke, et eller annet. Og så skal jeg hjem igjen, for så må jeg redigere den videoen her, og så må jeg redigere den mascara-videoen. Så det blir artig. Jeg tror den mascara-videoen kommer etter den her. Nå holder jeg på å kjøre på et menneske. Jeg sjekker ut etterpå. Åh, se hva jeg fikk! Persille har våknet! Herregud, se på henne, stakkars lille! Åh, mi! Og jeg får så vondt i hjertet mitt når jeg ser at hun er sånn der... Litt sånn pjuskete og har kommet rett ut. Nei, uff, stakkars jenta mi! Jeg fikk beskjed om at jeg ikke kunne hente henne heller, fordi hun må ligge med sånn smertepumpe og sånn kvalmestillende eller noe sånt nå. Bare sånn at... Men da har i hvert fall operasjonen gått bra, og hun har våknet. Altså, jeg er dritredd for at hun ikke skal våkne fra narkose. Det er man jo alltid. Man er jo alltid kjemperedd for at man ikke skal våkne. Rett og slett er det at ikke bikkja våkner igjen, og så er det liksom det siste jeg
sa at du føler, nei, uff, det orker jeg ikke å tenke på. I hvert fall, hun har våknet, og hun har det bra. Det sto også at operasjonen hadde gått veldig bra. Ah, da ble jeg glad. Jeg gleder meg til å hente henne og kose meg. Ok, men jeg skal i hvert fall inn på Hercules nå. Jeg står i garasjen. Jeg skal i hvert fall inn og hente noe. Som sagt, jeg gidder ikke å liksom ta dere med inn på posten, inn på Hercules, for jeg skal bare hente det jeg skal hente, og så skal jeg ut i bilen igjen, og så skal jeg hjem igjen. Det er sånn kjapp, kjapp. Ok, så jeg er tilbake om 1, 2, 3! Herregud, jeg hadde jo glemt at jeg fikk en blomst av Kari. Fordi, altså Kari jobber jeg sammen med på Hercules. Fordi det er siste gangen vi jobber sammen nå. Hun går ut i ferie. Så den glemte jo jeg i går. Den måtte jeg ta med meg i dag. Sånn. Jeg får kjøpt litt solkrem. Og så er det serumet som jeg hentet. Jeg hentet dobbelt serum fra Clarins. Altså Clarins er jo, det her er egentlig mitt favorittserum. Jeg har brukt det her så mange ganger. Men i det siste så har jeg brukt Skin Longevity fra Bare Minerals. Det er jo det jeg bruker nå. Jeg har brukt det de tre siste gangene. Men akkurat det her gir jo mer fuktighet. Det er blanding av vann og olje. Noe som gjør det ekstremt effektivt. Det er noe med at når du jobber på kjøpsenter hver eneste dag, så har du ikke så veldig lyst til å være på kjøpsenter. På de dagene du har fri. Så jeg prøver å liksom, hvis jeg skal ting på kjøpsenter, så prøver jeg å være ganske så effektiv, for å si det sånn. Å nei. Karis blomst. Jeg får holde den sånn her på vei hjem. Jeg hadde jo helt glemt. Har dere hørt om Mille Moy? Mille Moy er egentlig sånn der interiørdesignermerke, eller det er interiørmerke. Og ikke så veldig langt fra meg, så er det sånn lagersalg på Mille Moy, og det hadde jeg helt glemt. Det var i går, og i dag, og så er det i morgen. Så det har jeg lyst til å inn og kikke på, så det skal jeg nå. Jeg er der veldig, veldig snart. Kanskje jeg kommer ut med noen godbiter. Jeg har lyst på litt freshe puter, jeg. Det har jeg litt lyst på, så det har jeg lyst til å ha ute. Kanskje jeg finner noen fine putetrekk. Jeg skal i hvert fall kikke hva de har. Se her! Oi, det i bunnen her er glass og sånn. Men jeg fikk kjøpt to av det putetrekket. En. To, holdt jeg på å si. To av det putetrekket. Jeg kjøpte to av det putetrekket, men jeg begynner å lure på om det putetrekket her er det samme som her. Nei da! Det der er mer rosa, det der er litt mer sånn, ikke så rosa, holdt jeg på å si. Men det er samme type putetrekk fra Mille Moy. Og så kjøpte jeg et gult, for da tenkte jeg, nei, to! Åja, det er bra. Da burde jeg jo kjøpt et til av det der. I hvert fall så tenkte jeg at ute så er det så fresht med litt gult og litt blått, sånn som det. Det her er en gave. Hemmelig hvem den er til. Og tenkte at jeg skulle slenge med disse to. Sånn, gave. Så da fikk jeg faktisk kjøpt litt. Men fortsatt så gleder jeg meg kanskje mest til den her. Jeg har så lyst til å åpne den. Jeg tror jeg skal prøve å åpne den bare så vi kan ta på den, holdt jeg på å si. Så vi kan se på den litt ordentlig. Åh, det her er sånn neglelakkproblemer. Hver gang jeg driver og gjør sånn her, så flasser neglelakken min så sykt. Åh, det er flere. Nå da. Nå da! Hæ? Nå da! Tuller! Nei, jeg skjønner ikke en dritt. Yay, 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 yay. Se på den. Den er jo helt syk. Ja, det her kjenner jeg at jeg må sette meg inn i en annen gang, men her får vi i hvert fall sett på den. Tenk så deilig å bare rundt med denne her. Ok, men da tror jeg jeg skal sette meg ned og begynne å redigere litt. Jeg har et par tre videoer jeg må redigere nå. Og så kanskje jeg skal få levert den der gava, for den gava der som den personen skal ha, den må den personen få. Så håper jeg dere synes det har vært koselig å være med meg. Jeg er veldig sulten. Jeg må spise. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen, så gi den en tommel opp. Hei! Og så snakkes vi veldig snart igjen. Ha det!